Ja, Perry, det ble en festaften. Det ble det til slutt, og vi vinner veldig fortjent. Jeg tror jeg har 7 eller 8-3 i sjanser til oss, og 3-1, da er det en sikker seier. I andre gangen så spiller vi som i gamle tider, om man kan si det. Ja, det kan man si, men det er klart at vi har vært i en vanskelig periode lenge nå, og det er klart selvtilliten har ikke vært helt på topp. Og det er sånn det er i fotball. Når du liksom begynner å lykkes med forsvarsspillet som vi gjør i dag, så kommer jo mye av spillet av seg selv. Og det viser jo at når vi gjør 2-1 spesielt, så øser vi jo på med alt vi har. Og vi har jo tilbud på etter 3-1, så kunne vi også ha skåret flere. Så det viser jo at fotball og selvtillit er ikke noe du har, men noe du får ved å lykkes med små ting. Det viser det her laget i dag. Og det her skal vi bygge videre på. Jeg er veldig stolt over måten de som kommer inn her gjør en god jobb. Og det er klart, når Ole Senne spiller en sånn kamp som han gjør i dag, så må jeg gå i meg selv og spørre meg hvorfor ikke han har spilt flere kamper. Og det samme med Jørgen Skjelvik, som går inn og, ja, på 10 minutters varsel og spiller en fantastisk kamp som midtstopper og viser hvor fantastisk god fotballspiller det er. Vi har alle gjør en fantastisk jobb i dag. Jeg er meget stolt av guttene mine. Ja, du snakker om Jørgen Skjelvik. Han gjorde en fantastisk jobb på midtstopperen. Det er vel ikke en plass han er vant til, men er det et sted han kan spille i fremtiden? Det kan han selvfølgelig gjøre. Nå ble han kastet inn her til litt sånn til Ulvan, og det viser mental styrke til han, og det viser også mental styrke til laget. At vi, tross alt det som skjedde nå før kampen, med alt inngangen til kampen, og den perioden vi har vært igjennom, var piska egentlig til å spille en god kamp i dag og klare det. Det vitner om både moral, selvtillit og trøkk i den gruppa. Nå skal vi bare nyte dagen i dag, og så må vi selvsagt nullstille oss i morgen, og så må vi gi gass igjen mot Start, som er den siste før ferien.